Hei, jeg heter Marie Solbakken Tykele, og jeg er ungdomskandidaten til Hoff Arbeiderpartiet til høstens valg. Jeg kommer til å fokusere veldig på barn og unge. Jeg har selv vært på leirskole, og jeg vet hvor viktig det er å få erfaringer derfra. Derfor vil jeg gjerne at alle andre barn skal få oppleve det. Det er veldig viktig at du bruker stemmeretten din nå til høsten. Stem Arbeiderpartiet. Godt valg.